ikke klar. Han var drita skudd også. Det er Nergård. Du, er du god i planen som du? Nei. Jeg har god i planen, så er det ikke en gang. Er du god i planen? Han må være god, da. Hva er det nå? Jeg skjønner ikke hva den platten der er. Jeg tror jeg er den beste jeg har vært. Hva er det nå? Du, det er sånn der. Der. Ja, for en venn helt for seg selv. Helt for seg selv. Shit, sier du kjær? Penalty! Det er ikke straff! Kom deg opp, da! Kom deg opp! Var det straffe, B?